Her er en brann på avfallsanlegget Heftingsdal i Arendal. Den ble meldt litt før klokka syv. Og det brenner i kvernet avfall og matavfall, altså organisk avfall. Og vi antar at selvantenning er årsaken. Og det brenner i flere store hauger. Og vi har jobb utover hele dagen her med å stoppe det i samarbeid med Agder Renovasjon.